tusenårsbarnet er i vente. Ingen vet når eller hvor. Alle journalisterne er spente. De skal ta bilder av den stolte mor. Men tenk om det aller første skriket kom fra ei lita jenta med Downsyndrom. Vil ho bli elska? Vil ei jente møta hjerterom? Alle har sett det på TV og i hver avis har det stått. Ja, siden opp og ned det har blitt skrevet at millenniums barn skal ha det godt. Men tenk om det aller første barnekvin var en gutt sitt abstinens skrik etter heroin. Vil han bli elska? Vil jeg elska han som om han var sin? Tusenvis på kroner skal det gje vekk til han eller ho som kjem først. Ja, da barnet vil få i pose og sekk og vil aldri være sulten eller tørst. Men tenk om det barnet som skal komme snart skulle vise seg å være svart. Bli elska, eller vil pengene bli spart? Et tusenårsbarn vil bli huska. Et tusenårsbarn vil bli kjent. Alle journalister går og lysker. Ja, alle sammen venter spent. Tenk, hvis det aller første skriket kjem på en liten stall i Betlehem. Mens med andre så vidt rusen